Hva står det for det? Det for en? Kraftig rumpe. Oi, du kjenner sånn for meg. Er den her? On diamonds and some real shit. Scaring all your friends when the mic switch on, I kill shit. Listen my concerns, baby girl, no, that's my kisses. I see all my flaws, baby, that's a headless. Heard you bought a white tee. I'ma turn that shit for red. I be popping white tees. That shit put my ass to bed. Oh yeah, he don't like me, cause I fuck this white bee. Yeah, she wanna ride me. Oh, like, yeah, she like me. Molly rocks in my green tee. Come on, stop. X-I-X, this is crazy. Jeg vet ikke om jeg er igjen. Åh, hva er det da? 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 Yo, save, save, vær så snill. Vi trenger den her. Ja, trenger den her. Åh! Du sitter nede til høyre. 4 håp og drøm. Du så igjen, du så igjen. Nei, ikke der! Hjertet mitt! Hjertet mitt! Jeg elsker livet! Jeg hater alt! Jeg er sammen nå! Jeg er min! Hvorfor er du ikke død? Sondre er så lykkelig, helt skjult! Jælen! Det er sånn at jeg glir! Do you care about this, Molly? I don't.